Hei og velkommen til en ny serie med It's Nick. Og denne gangen så spiller vi Minecraft. Men da spiller vi hardcore, så da må jeg passe på å ikke dø. Så let's go. Du hest, jeg trenger leder. Jeg må bare starte. Hvorfor dør den aldri? Dø, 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 sa jeg, dø. Dø, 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 dø. Yay. To leder. Det fungerer. Jeg må bare lage noe jeg kan ta hestene kjapt med. Jeg må få tak i armor kjapt. Jeg må være veldig, veldig forsiktig. Så denne serien kommer kanskje til å bli litt kort, men hvis jeg klarer det, så er det om å se Ender Dragon med full diamond armor. Så da må jeg jobbe veldig mye. Skal vi se. Jeg bare tok litt ekstra wood for å... Sånn. Ja, det gjør jeg. Ok, nå lager jeg bare en pickaxe for å få steinsverd. Jeg trenger... skal vi se, jeg trenger 5 stein. Skal vi se. Vi er vel langt ned. Nå er det stein. 1, 2, 3, 4, 5. Da går jeg opp igjen. Skal vi se dem, da tar vi og lager sverd først. Så da tar vi og tar hestene. Der, vet du. Ja, men skal vi se. Der, vet du. Sånn. Oi. Da går vi videre og tar andre hestene. Jeg kan ikke akkurat ta den hesten nå, fordi jeg har ikke alt jeg trenger. Skal vi se. Der. Og så tar vi... Nei, kom tilbake. Der. 7 leather. Da trenger jeg bare en til for å lage leather chestplate. For det er bra å starte med litt armor når jeg går ned til gruva. Skal vi se. Esel. Jeg kan ta eselet. Skal vi se, 12. Vi nærmer oss snart. Ok, dit må jeg ikke gå. 16. Jeg får bare ta de senere. Skal vi se. Spis litt. Skal vi se. Ja, da tar vi og går kjapt bort hit. Lager litt en chestplate. Eller chestplate. Og kanskje jeg må lage bukse. Sånn. Oi, sånn. Ok, jeg bør ikke angripe dem. Jo, skal vi se. Da må jeg bare gå ned i minen min. Hvor var det jeg minet henne? Det var her, det. Skal vi se. Da går vi nedover. Skal vi se. Jeg tror egentlig jeg hadde nok fra før, ja. Skal vi se. Nå må jeg bare gå og hente litt flere. Og snart finne litt sauer så jeg kan få lage senger. Det trenger jeg. Så skal vi se. Her var det mange. Veldig, veldig mange faktisk. Oi, du! Kom tilbake hit. Der, nei. Ikke rom. Du kommer ikke langt før du dør. Kyllinger, det kan jeg trenge. Sau, ja! Sauer. En.
Da må jeg gjøre klar og grille alt som en gang. Skal vi se. Skip. Ja. Ja, jeg klarer meg veldig bra. Da er vi kuer, og vi har jo alt, vi. To hit. En, to. Oi, en. Sånn. Da... Oi, steinsverdet er snart ødelagt. Der, skal vi se. Der. Der. Ja, da løper jeg tilbake i huset mitt. Oi, shit. Da spiser jeg bare raw mutton. Oi, det er gitt mye, så da spiser jeg bare... Jeg har mest av det der, så... Pickaxe, da. Ja, det fungerte også. Tenger... Ta en hest til. Skal vi se. En hest til. Jeg kommer opp i level 6. Skal vi se. Oi. Du fløy langt. Oi. Sånn. Skal vi se. Jeg kommer opp i level 6, da. Ok, jeg tror jeg må ta en hest til. 1, 2, 3. Nei, en til. Sånn. Nei. Sånn. Da er jeg level 6. Nå må jeg bare lage et nytt steinsverd. Så denne episoden tror jeg ikke kommer til å vare så veldig lenge. Så skal jeg se. Jeg må bare løpe tilbake til huset mitt. Eller det er ikke et hus da, men... Jeg bør kanskje... Ja. Jeg mangler litt... Litt mer... Ok, skal vi se. Digg. Tenker ikke akkurat det nå, men... Skal vi se. Da har vi 10. Det er ok, passe. Fordi da kan jeg lage nytt steinsverd og... En ovn. Da lager jeg først en ovn, så jeg kan starte å grillet litt. Så egentlig den episoden her kommer til å være litt den kommer til å være kanskje litt for kort, kan vi si. 20 blir det nok. Så bare miner jeg litt mer stein. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 så. 1 Jeg tenker bare å ta fire til, sånn da kan jeg lage to steinovner. Stenovner? Nei, det kunne jeg egentlig bare gjort to. Ok, en, to, sammen med det. Takk. Oi, sånn, ja, da er vi ferdig for denne episoden. Ha det!